morgen, Tromsø! Dagen starter bra på Nordnorsk Kunstmuseum. Men først, se på dette lyset. Se på det. Litt fakta om museet. Det ble startet i 1985 som en stiftelse. Hadde et annet lokale før det kom hit, et gammelt postkontor, telegrafbygg. Har i dag over 2000 verk i samlingen deres. Og jeg har hørt at den samlingsinnstillingen de har oppe nå, den har de valgt å sette opp litt annerledes enn det man vanligvis ser i museer. Tingene henger ikke kronologisk her, men heller er plassert utover alle rommene. Det er egentlig ganske kult. Litt Balke og litt Bergman. 1860-1977. Nasjonalromantikkens gudfar, Adolf Tiedemann. Nice catch. Dette er jo faktisk the one and only. Haugianerne heter maleriet. Essensen av det nasjonalromantiske på midten av 1800-tallet. Åse Texman Rygg. Den er laget i 1991. Heter Myk form. Den er veldig myk, den formen. David Hockney, amerikansk. Videre til Tromsø, ja her blir det fort mørkt, videre til Tromsø kunstforening. Også nok en solid institusjon her i byen og i regionen. Og i denne foreningen så holder også det kunstnerdrevne visningsrommet Kurant til. Jeg får visningsrommet Kurant det inn der. Jeg skal snakke med to karer etterpå som driver visningsrommet. Og så skal jeg faktisk, de har faktisk en bokhandel her, som også er kunstnerdrevet. Mondo. Jeg skal møte hun som driver det om litt. Også. Det er mye som skjer i Tromsø. Mye mer enn jeg så for meg, egentlig. Men det virker som det er ganske sterk engasjement for å gjøre dette et godt sted å være. Så det er tøft. That's cool, like you stack your books, all of the books in suitcases. That's how you carry them around? Yeah, it kind of stays true to the origin of Mondo. It started out just in a suitcase, sort of seen as like a platform, a mobile platform to distribute, like self-published. My name is Tanya Bassi. I have my own practice as well as help run Mondo books. These two right here are by Henrik Sørli, who's a visual artist. He makes these amazing publications, very distinct visual language and very distinct aesthetics. Love how he kind of prints the text on top of the images. Yeah. Ja, altså vi har jo pleid å gjøre et slags sideprogram under TIFF. Og så får vi inn en kunstner som liksom kan jobbe med rom og vise film. Kom vi frem til at kanskje det vi begge var mest interessert i, var noe han foreslo å utforske det her med liksom ødeleggelsens kreative potensial. Ikke sant? Hvordan jobber du destruktivt med et rom hvor folk også skal se film? Alle disse materialene her var jo stablet pent opp, ryddig, helt fint. Totally destroyed. Ja, det er det liksom. Men det gjør jo noe veldig tydelig med liksom opplevelsen av å være i rommet her. Og her oppe er kunstforeningen. It's actually a relief when you listen to this all day. But maybe this is not how we want to talk about the exhibition. It's so good when it's turned off. New York Culture. Rikke Frank, curator. It's always very nice to have a curator that you can trust and to actually look through everything and see what's working. How could we somehow design or create a kind of context for these works that gives something more to them together?
detailed descriptions of situations that we encounter in urban space, that we encounter in daily life, that we encounter in school situations. They crystallize situations. You know, it's like, wow, there's a lot of complexity. So these are moments, I think, that you come across in Anna's work. And this is why we find ourselves very often in these works. Yeah, actually, I think it has been very inspiring to see what kind of texts that can work with what kind of films. I think that just see if there is a kind of spirit or contact maybe between text and the film. And I think that has been super interesting because, as I said, you don't really know about these things when you work as an artist. You just make different things. And then you suddenly discover that there is actually a kind of consequence or a kind of logic to it, which is fantastic.